si om akkurat det. Det den 22. desember. Verden har bestått enda en dommedag, og siden jeg nå har overlevd verdens undergang sammen med alle andre som gikk død i går, så har jeg bestemt meg for at jeg skal lage enda flere videoer, for jeg vet aldri når jeg kan dø. Jeg har nettopp innsett, når jeg har sett døden så nært i øyet, så har jeg bestemt meg for at jeg skal lage enda flere videoer. Ja. Jeg skal snakke om jula. Det er ikke noe hemmelighet at jeg har hatt litt små problemer med de siste dagene, ukene. Og det er ikke noe hemmelighet at jeg frykter at det kommer til å bli verre i morgen og på mandagen, da det er julaften, og den dagen som kommer etter julaften, da. Frem mot nyttår og sånn, og på, når januar kommer, da tror jeg det skal bli litt mindre stramt å være med. Jeg skal snakke litt om hvorfor jeg ikke er så glad i jul. Jeg har liksom ikke sagt, jeg har skrevet om det før, men jeg føler at det er en del ting jeg kan få sagt litt tydeligere. Så da bestemmer jeg meg for å starte på det som har med julehilsninger, julekort, gaver og sånt å gjøre. Det er flere grunner til at jeg ikke er glad i gaver. Jeg er ikke glad i overraskelser. Generelt, uavhengig om det er jul, bursdag, whatever. En av grunnene til at jeg ikke er glad i gaver og sånn, er at jeg er utrolig kresen på hva jeg liker. Og senest i går så ga jeg bort alle Olsenbanden seniorfilmene til mamma. Eller, det er løgn. Jeg ga dem ikke bort, jeg solgte dem. For det er kort sagt veldig mye. Nei, det er ikke så mye, da. Men det er en del igjen som jeg skal kvitte med meg. Ting som jeg har fått av folk. Men mest faktisk ting jeg har skaffet meg på impuls. Olsenbanden-filmen, de har ikke vært på impuls, men det er... Du kan ikke ta vare på alt, hele det. Og du må være best... For å liksom, for at jeg skal trives mest mulig med mitt eget hjem, så skal jeg ha mest mulig av deg like aller best. Og det er ikke, det er en av flere grunner til at jeg ikke vil ha gaver, sånn, jeg er utrolig kresen, og det er stor sannsynlighet for at hvis jeg ikke skaffer noe selv, så er det stor sannsynlighet for at jeg gir det bort, kaster det, eller gjemmer det bort i en eller annen hylle eller sånt der jeg ikke ser det. Så ser man litt på hvor stort det er. Men det var ikke bare julegaver jeg skal snakke om. Jeg skal også snakke om julekort og julehilsninger og god jul, som er det samme som en julehilsning. For mange så utløser... Altså, når du sier god jul, så er det mange som får en god følelse, og de blir glad, og du sprer glede, og kanskje du sprer glede til noen som sprer gleden vi er, og så... Men altså, hele verden kommer ikke til å bli en stor happy family for det. For det finnes folk som får utløst andre følelser enn dem som er positive. Altså, jeg får ikke bare utløst positive følelser av god jul. Jeg får ikke utløst gode følelser av god jul. Så enkelt kan det sies. Og jeg vet at det her er vanskelig for en del folk å forstå, for det også er forskjellig. Når folk gir meg en god julehilsning, så får jeg vekket en del depressive følelser. Jeg liker ikke jula, jeg kan ikke noe for det, men jeg vil ikke ha noe med jula å gjøre. Jeg vil ikke ha et julekort, jeg vil ikke ha en eneste liten melding på veggen på Facebook med to ord en gang. Det blir slettet, julekortene blir ikke beholdt, og vær så snill, få det her inn i hodet nå. Så skal jeg også snakke litt om ensomhet, for det er sånn, jeg føler meg ensom i jula, og jeg er ensom i jula. Jeg har alternativet å gå til, jeg kan feire med familie og sånn, men det jeg velger bort av den enkle grunnen at der er det juleting på TV-en, der er det julepepper, der er det pepperkaka, og
jeg vil. Det er en ting, men samtidig så er jeg ikke så veldig nær familien min i den grad som jeg kanskje skulle ha vært da. Men jeg kan si det sånn, og jeg føler liksom at for meg så er det bedre å være alene fremfor å være i lag med noen som gjør så at jeg føler meg mer ensom enn når jeg er for meg selv. Så derfor velger jeg heller å være helt for meg selv i denne sofaen her på julaften. Fordi jeg har ingen nære venner opp der lenger. Det har jeg ikke hatt på flere år, egentlig ikke. Jeg har bekjente, jeg har familie. Men det er sånn, altså, det er familie, sånn som jeg kanskje snakker med, eller sånn to ganger i uka, så vidt. Og da er det ikke veldig lange som tar det å snakke om heller. Og de andre i Oppdal, en gang i måneden, når jeg tilfeldigvis og innimellom uheldigvis møter folk på gata ut. Jeg er ikke så veldig glad i å snakke med så mange her i Oppdal. Jeg prøver å unngå den fleste faktisk, og ja, det er at jeg føler meg mer ensom enn når jeg er alene. Snakk om noe som jeg ikke har nevnt, eller det er ikke sikkert, jeg har i hvert fall ikke nevnt det på video før. Nå tenker sikkert folk at, men du kan, altså selv om det er lite folk på Skype og det er mindre folk på Facebook og sånn enn vanlig, så kan du kanskje ringe noen. Ja, jeg kan, men jeg føler at jeg bør ikke det, eller fordi at jeg har en angst når det gjelder å ringe folk. Jeg tenker at selv om det er hverdag, selv om det er jul, selv om det er helg, selv om det er påske, uansett tid, så har jeg en angst for å ringe folk, for at det kan alltid hende, tenker jeg, at noen har tatt et eller annet. Altså, nå snakker ikke om dop, men nå snakker om alkohol, og det skal ikke store forandringer til for at jeg tenker over det og gjør det til en stor sak. Jeg har angst for når ting forandrer seg, jeg har angst for når folk forandrer seg. I tillegg til at jeg ikke liker forandringer, så liker jeg også litt dårlig fjasing, tull, spøk og ironi og sånt. Og det blir, altså folk blir ekstra fjaset til tullet når folk har drukket, og det er en av to. Altså, nå er det to ting som ikke, som gjør sånn at ikke tør folk rett. Jeg tør rett og slett ikke ringe folk, for at du vet alder, og nå har jeg ingen venner som drikker mer enn vanlige folk heller, og heller ingen venner eller bekjente som er alkoholikere, men jeg er så utrolig redd for at det skal bli noe, at det skal, jeg er utrolig redd for en veldig ubehagelig ting, så derfor ringer ikke folk lenger, derfor er det hele folk som ringer med, for folk, mine nærmeste venner, de vet hvordan jeg har det, selv om de kanskje ikke forstår det, for de har det ikke sånn selv. Men derfor er det heller folk som ringer med, for når jeg ringer folk, så er det lettere at folk glemmer seg og tar telefon selv om det skjer at jeg er med på displayet. Og derfor føler jeg at jeg ikke tør å ringe denne jula, eller generelt. Og jeg kan send SMS til folk, men når folk, når det er, spesielt når det er jul, så er det fort gjort at folk glemmer seg, og da kan jeg at folk glemmer det der med at jeg tenker over at folk har drukket, og da kan jeg at folk egentlig glemmer hvorfor de spør, og så sier folk ja, så ringer jeg, og så har folk drukket, og så ja. Så kort sagt, jeg har en god del problem med en god del ting som folk flest tar for gitt. Jeg ser ikke frem til mandagen, og hva skal jeg gjøre på mandagen? Jeg skal prøve å gjøre det som gjør helt
jeg skal prøve å gjøre det som jeg ellers gjør det. Ta oppvaska. Spill et par spill, se en film. Gå med en tur. Kanskje skrive et blogginnlegg. Altså, kort sagt, bare gjør det mest. Gjør det som jeg gjør ellers. Ikke på julemusikk, ikke se en julefilm. Ikke noe, ja. Det var ikke det jeg skulle snakke om. Jeg snakket om hvorfor jeg ikke liker å gjøre det, og det har jeg snakket litt om nå. Så da er det bare to ord som jeg ikke har sagt, og det er å skrive blogginnlegg.